Nei, han var jo veldig god i det seiersløpet han gikk her og debuterte for Odd Storetvedt, ingen tvil om det, men ja, han har gått bare ett løp og han måtte bruke seg litt i det løpet når han vant sist, så hvis man spekulerer litt så ville jeg kanskje vurdert å ja, markere bort favoritten kanskje. Fjellandjerven har jo sletet litt aksjonsmessig før den kom til Odd Storetvedt, det skal vi ikke legge skjul på. Hvis det skal fortsette regn her i Bergen som det har gjort i hele dag, så blir banen knallhard, og da tror jeg kanskje Fjellandjerven kan forsvinne til høyre, og da er det vidåpent. Ops, på Eivind Bryn og fem Bovias Tobias, det kan være en liten luring, Stian. Tenksarheten kjørte jo sist som dere ser i programrad, og da galopperte den i stor fart, og ja, galopperte den bort en 31-32-tid, det er i hvert fall en 32-tid, Stian, og skal Eivind Bruun klare å treffe volten og klare å kjøre foran i en 32-fart, så ja, skal Storefeldt kjøre fort der bak. Jeg anbefaler kanskje Novis i det syvende løpet ved 65s sjette avdeling. Kanskje det får være banken. Thank you.